Skulle sjekke om den gjorde det for meg. Men det er som epic shit, for å si det sånn. Bug report. Nå skal jeg vise dere noe sykt random, egentlig. Life, the universe and everything. Det er noe som heter Sentry Mode, og det er faktisk et veldig bra tips. Where you all the stars, there is your new home. Somewhere with flying cars, at least you're not alone. I know you're trying to tell. Hallo og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så har jeg tenkt å vise litt tips og triks med Tesla, spesielt modell 3, fordi det er det jeg har. Jeg har ikke hatt bilen lenge. Jeg hadde den 2 dager før jeg reiste offshore, og så har jeg vært offshore 14 dager og kom tilbake i går. Så jeg har ikke fått testet ut alt, og det er sikkert masse tips og triks jeg ikke har funnet ennå og sånn, og noen jeg ikke har testet som jeg skal teste med dere i dag. Men det er som epic shit, for å si det sånn. Det er mye. Jeg liker det der med at det er litt kødd rundt det på en måte. Det er liksom, jeg føler ikke at jeg kjører en bil, jeg føler liksom at jeg kjører typ en iPhone eller sånn. Jeg synes det er så kult da, at jeg liksom ikke glemt alt det der tull eller sånne der ting som du faktisk egentlig ikke trenger, men som bare er kult å ha egentlig. Jeg tenker at jeg skal vise dere litt i dag. Jeg har en Tesla Model 3 Long Range, og jeg har den autopilotpakken. Det er egentlig det jeg har, så jeg skal vise ut ifra det, så det er bare å henge med. Forresten, jeg har jo en Model 3 Long Range, ja, som jeg nevnte. Det er en 4-hjulstrekk. Litt hovedgrunnen til at jeg har valgt den er fordi den har stort batteri, og den har 4-hjulstrekk, i motsetning til standard range, men det er også et godt alternativ. Jeg har den autopilotpakken, og det vil si at den har automatisk parkering, den har automatisk filbytte, og jeg lurer på om du kan parkere og så be bilen komme til deg. Jeg er litt usikker, jeg har ikke testet den da, men det er i hvert fall det jeg har nå. Det er egentlig bare da episode 1 av flere som jeg tenker å gjøre med Teslaen. Jeg har litt lyst til å campe baki her, så det har jeg lyst til å få med på videoer, og det er egentlig bare camp generelt i en bil, men det her blir jo da camp i en elbil, da spesifikt i en Tesla. Så det har jeg lyst til å lage videoer av hvis dere er interessert. Gjerne kommenter det under hvis det er interesse for det, så skal jeg selvfølgelig ta dere med når jeg fer på en liten roadtrip med bilen. Og apropos camp, så har jo Tesla en mode som heter Camp Mode, som er litt spesielt med tanke på at du kan slå på Camp Mode, enten på mobilen eller i bilen selv. Da må du ha en Tesla-appen. Spesifikt egentlig en app som heter Tesla Plus. Der kan man velge modusen på. Der kan man velge Camp Mode. Og den opprettholder jo da luftstrømmen, innvendig belysning, temperaturen og musikken, og man kan se på film og sånn etter man på en måte er inne i bilen og har camp mode. Man må bare huske på å låse bilen på innsida, men det kan man gjøre med appen. Så det her er den Tesla Plus-appen. Skip for now. Her er da batteri og litt sånt der. Hvis man går på det teltet, så har man der camper mode on og off. Cabin, temperatur, outside, batteri, og om døren er låst eller ikke. Så det er litt kult. Her kan man låse døren og åpne døren, men det kan man også gjøre i den appen her, som er den vanlige appen på en måte. Da går man på kontroller, og der kan man da ventilere, man kan låse, man kan blinke, tut, start, og ja, og så videre, så videre. Sentry mode skal jeg komme tilbake til. Så det er egentlig det i appen. Man kan også ta på camp mode i bilen. Da går man bare på vifta. Der har man camp. Og så kan man jo endre hvordan man vil at lufta skal komme inn og sånn her. Man har dog. Det er veldig genialt. Jeg har jo ikke hund, men det er veldig genialt. Hvis du har hunden inni her, så kan du ha en viss temperatur, og så står det her hvilken temperatur det er i bilen til hunden. Hvis eierne går forbi, nei, ikke hvis eierne, hvis noen går forbi, så kan man bare se at det står på luft for hunden her da. Det er ganske kjekt. Så det var egentlig den camp-moden. En annen kjekk ting er at hvis du har i hvert fall iPhone som jeg har, så kan du dele hvor du skal, og så over til skjermen, så du slipper å skrive det inn på skjermen på Google Maps, eller på Mapsen på PC-en. Så det er en kul ting. Og man har en bug report, altså hvis man trykker på den her, det er som å snakke med typ Siri. Hvis jeg gjør sånn her, bug report, så kan jeg avtale en time hvis jeg har en bug jeg skal si. I have a bug report. Thank you for your feedback. Alright. Og det her synes jeg var litt kjekt med solskjerminga. Hvis du bare tar ut her, så kan du dra den ut.
så ser du at den blir veldig lang. Sånn. Og her så kan man bare for eksempel se øynene. Men hvis man tar den helt ut. Tada! Kult! Det var det. Og nå skal jeg vise dere noe sykt random egentlig på denne bilen her. Hvis jeg går og endrer navn på bilen til 42. Ok. Life, the universe and everything. Ok. Og hva menes med det? Jeg er ikke så veldig god på filmer og sånt selv, men Life, the universe and everything er en referanse fra en bokserie by Douglas Adams called The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Kul. Så det er random. Og hvis du endrer navnet på bilen din til Petsy, ok. Nå får du faktisk en ny app inn i bilen din. Hvis du går på Entertainment, så får du her da en app som heter Monty Python. Og hvorfor det? Det kan jeg legge med her. Siden jeg ikke så går inn på sånne filmer og alt mulig sånne greier som det der, men det er i hvert fall veldig kjent. Jeg skal ikke skryte på at jeg kan så mye om det. Hvis du da går inn der, så kommer du inn på Monty Python-episoder på YouTube. Ja, random. Og så, som funker, men som ikke funker til meg, det er at jeg skal si Keep summer safe. Og så funker det ikke. Men i hvert fall, det er noe som heter Sentry Mode, og det er faktisk et veldig bra tips. Det pleier jeg å sette på i bilen. Da går jeg inn her og trykker på Sentry Mode. Det er da en slags beskyttelse. Også hvis du da setter inn en USB i bilen din, så er det jo kamera rundt hele bilen. Så da vil den fange opp hvis noen nærmer seg bilen, og sette opp musikken helt på full guffe. Og da film. Så hvis noen har skadet bilen din, så har du det på film. Så ikke skad bilen min, vær så snill, for jeg får det på film. Ellers så kan man jo... Skal vi se inn her. Det her er i hvert fall det er sykt teit. Det er en prompelyd, så du kan liksom fart on demand. Så hvis jeg trykker på her, og noen setter seg for eksempel bak i bilen eller noe, så kommer det en fjertelyd der. Og du kan ha fart on turn signal, så det er mye rart. Man kan være litt kreativ på musikk, og det her er veldig koselig. Get cozy. Er ikke ta koselig, eller? Veldig, veldig koselig. Sketchpad, det kan man tegne. Og så her, transform your map into the surface of Mars. Da ble jeg plutselig en sånn rombil. Santa, jingle all the way. Herregud. Ja, i hvert fall da blir bilen til en julenisse, og så blir alle bilene rundt og til en julenisse. Så er det veldig kjekt om man kan snakke med, ikke Siri, men jeg vet ikke hva jeg skal kalle henne. Så hvis jeg bare gjør sånn her, og så sier jeg åpne ladeporten. Ja, du ser det ikke så veldig godt. Men jeg har i hvert fall åpnet ladeporten. Og så kan jeg lukke den inni. Pretty cool. Det som er så kjekt er at jeg bruker bare mobilen som nøkkel. Og her er det trådløse ladere. Masse lagringsplass. Det er USB i taket, det er USB bak her, det er liksom ladere everywhere. Og så vet jeg også at hvis jeg kjører rett frem, nei, jeg husker ikke hvor mange kilometer, men i hvert fall ganske sakte, så trenger jeg ikke jeg kan bare switche mellom drive og reverse. Her er litt andre ting man kan justere på. Speed limit, hvis noen låner bilen for eksempel. Du kan ha varning på speed limit, og du kan ha kollisjonsvarsel. Og så her, synes jeg er veldig kjekt, her er det en SOS-knapp. Den skal man selvfølgelig ikke trykke på med mindre man må. Man kan styre rattet her. Så hvis man bare bruker den her, det er jo litt fancy-schmancy. Sammen med vinduene. Man kan også faktisk ha PIN-kode på glowboxen, altså luka der. Det er bare å trykke herfra, sånn for å åpne den. Der.
Den kan man ha en PIN-kode på, som er veldig genialt. Det synes jeg var veldig kult. Kan man se også mens man kjører. Her ser du at det er USB-C, USB-C, og det er USB-C oppi der, som da er veldig kjekt. Trekk om å finne... Her har du 12 volten, som jeg var litt usikker på om bilen hadde, men det hadde den. Mye snacks og oppbevaring. Og så synes jeg det er litt kult at man åpner bilen med den knappen her. Ja, og autopilot, adaptiv cruise-kontroll stiller man med det hjulet her. Synes det er veldig kjekt at det er bare 2 hjul. Ok, nå skal jeg vise den der rainbow-funksjonen. Kult! Og jeg kjører ikke. Jeg må holde hendene i brattet da, men... Folk vet säkert vilken film det är ifrån. Det är från en film också? Ja. Vilken film är det ifrån? Rackarns Viva! Det ska ju lyssnarna få veta. Ska vi se om Amalia kan hitta hem härifrån. Du ska höger här. Ja, men jag skulle checka om den gjorde det för mig. Oj! Så det var i alla fall den där rainbow-funktionen. Nu har vi bara köra av vägen. Nej, det gjorde jag inte. Kraka. Det blev till och med sån bjällelyd när jag blinkade. Hör nu. Det var egentlig det jeg har tenkt å vise. Nå tilbake til forrige klipp. Og det var egentlig det. Jeg skal lese meg opp mye bedre til neste video. Det er i hvert fall noe sånn jeg oppdaget nå de 3 dagene jeg hadde bilen. Og med det så håper jeg at du synes at det var kjekt å se på. Og så snakkes vi snart igjen. Husk å like videoen, kommenter gjerne under og abonner på kanalen min. Da blir jeg veldig glad. Og så snakkes vi. Way up all the stars, there is your new home. Somewhere with flying cars, at least you're not alone. I know you're trying to tell me I'm sorry, but you're out. I know you're trying to tell me don't worry, that you're out. So lights out. Lights out.